Nå er det et eller annet rart som skjer her. Hva er det som skjer her nå, David? Jeg har pynt juletreet gjennom jobb for den tiden av året. Så nå holder jeg på å lage en juletrehatt. Det er mitt oppdrag. Det blir noe vittig, for nå skal vi altså gå julebok surprise edition. Er du klar for dette, Magnus? Ja, jeg... Hvordan føles det å se ut som takt til juletreet? Han har egentlig drømt om det hele livet. Ja. Dette, jeg har drømt om dette som min jobb, og nå skjer det endelig. Du har en pose i tilfellet og små ting. Ja, får vi godt det, tror du. Ja, ja. Gå inn og hente pose. Det er jo ikke snø uten jul, eller jul uten snø. One eternity later. Ja, det er fint! God jul! Det er fullt av løpet i håret. Nei, det var jo ingen folk. Dette gikk jo ikke så bra. Nei, vi får videre. Vi går videre. Vi går bort. Ja. Skal vi gå der? Jeg er her. Det var litt mørkt ut her, men... Jo, jeg skal synge. Hvor starter han? Kom her, han er jo ikke den som laster inn. Ja! Shit, det var litt herfølgelig. Last opp, hiver du det, altså. Det er min fra sengen, faen, da. Nå begynner vi så litt. Hva ser vi nå? Tekniske Det var litt awkward i begynnelsen når ikke ting gikk på. Denne kanalen er jo kjent for tekniske problemer. Det er akkurat slagord. Tekniske problemer. Men jeg begynner å lure litt på, stakkars barn og de går rundt her, det eneste de får av øl. Det er litt bekymringsverdig. Jeg la seg inn. Ja. Og så trykker jeg på nøkken. Hva er det som skjer med høy? Og det er på denne som trekker på. Det er bare... Ja, de må... Nei, bare legg den på toppen der. Jeg må jo bare gå en titel på videoen, hvor mange øl får den. Er dere klare der hjemme? Det hadde sikkert ikke fått så mye av jula. Nei.
Tusen takk. Takk for showet. Tusen takk. Det var hyggelig. God tid å gjøre det. God jul og godt nyttår. Godt nyttår, ja. Ja, den var litt for liten, den. God jul! Ja, takk! Det er ikke fine, det er garinger. Vi hadde glemt å kjøpe godteri, så da fant hun, ja, han får gå julebok da. Takk til Bjørn i selv. På Josland er det litt galt. Ja, vi fikk jo godteri, jo. Så hvis du er fattig student, gå julebok. Ja. Hashtag gå ut. Amen. Amen. Da skal vi gå inn i Steffen & Co. main office, så skal vi se gjennom hva vi fikk. Det var en god takt. Det var en god takt. Ta og kommentere down below hvilken kostyme dere likte best. Er det julenissen med rollatoren? Eller er det juletre? Eller er det Steffen Mystery? Så går den gamle far inn. Det har vært full fest. Oi, oi, heter han det her. Da har vi kommet dere inn. Etter tidens takt. Jeg vet hvor mange hus vi var på. Det vet dere som ser på, men det begynte å bli en del. Ja, det ble det. Og vi fikk jo all verdens betinger. Vi har blitt litt, kanskje. Hva slags type godteri? Til og med noe øl fikk vi. Det var overraskende. 4,7% øl. Håper ikke de serverer det til barn, men vi fikk i hvert fall det. Kanskje de så at vi var store barn. Da fikk vi Dumle, som faktisk er en av de viktigste. Quick Lunch er jo en av de viktigste. Og så stor plate. Det er tillitserklæring. Så er det noe som ikke alltid er like gøy, men vi tar det mot det. Vi tar det mot alt det, det er som er så greit. Wow, vi er veldig fornøyde. Er dere fornøyde? Oi, er det veldig gøy? Men dette var en veldig gøy tradisjon, så dette kommer vi sikkert til å gjøre igjen. Da var det ikke så veldig god fot nå, etter den nisseturen, så han måtte inn og sette seg for noen kaffeeses, og satt vi på det hjelp. Han var vel ikke veldig god i foten før, tror jeg, den delta. Det var jo derfor han måtte ha rollatoren. Men jeg tror det ble veldig bra. Likte du den videoen, så gi en like. Husk, 5000 likes. 5000 likes, så er vi så mye på norske talenter, sier de. Subscribe, og så må du kommentere, fordi vi får mer motivasjon hvis folk kommenterer. Og husk, vi hender den Patreon-greia. Vi er bedre. Du kan mer å gi, så vi kan få gjøre enda vildere ting. Men med det så takker vi for 2018, og så ses vi i en ny video i 2019.